Neste inntegnet taler Sondre fra Rogaland, og Halsten Bjerke kan gjøre seg klar. Vær så god, Sondre. Kjære landsmøte. Jeg vil ha en skole som ser eleven. Jeg vil ha en skole som gir elevene og lærerne den friheten de fortjener. Jeg vil ha en skole med dyktige og kvalifiserte lærere som sikrer en opplæring av god kvalitet, hvor lærerne får det kompetansepåfyllet de har behov for. Venstre har sikret kompetansepåfyll til lærere før, og vi må gjøre det igjen. For uten kvalifiserte lærere vil flere elever ende opp med kunnskapssål, noe som vil øke et allerede høyt stress og press rundt vurderinger, i tillegg til å belaste elevenes psykiske helse. Vi må ha en skole der elevene får hjelp når de trenger det. Derfor må vi sikre mer ressurser til skolehelsetjenesten, slik at eleven skal få hjelp når han har behov for det, ikke lenge etterpå. Jeg vil ha slutt på lukka døra. Jeg vil ha en skole hvor våre felles liberale verdier kommer tydeligere frem, der vi gir elevene valgfrihet. For ja, vi ser at motivasjonen til elevene er større i de fagene de får velge selv. Dagens antall med obligatoriske fellesfag må ned, og må heller gi rom for mer valgfag. Valgfag som ivaretar og dyrker elevenes interesse og motivasjon, og som gjerne har en relevans for deres videre drømmer og mål for videre utdanning. Jeg tror at dette vil bidra til at flere elever fullfører den videregående opplæringen. Jeg vil ha en skole som har stor nok tillit til dagens elever. Jeg er lei av å se at enkelte av mine tidligere medelever faller ut av skolen fordi den er for firkantet og for lite tilpasset en enkelt elev. Igjen ser vi hvor viktig det er å gi elevene medbestemmelse i egen skole hver dag. De får ikke dyrke sine interesser, det blir for enformig, de blir fraværende, og en 10%-grense presser de ut. La oss nå få fjernet dagens fraværsgrense. Det er trist å se at vi i dag har regjering som ikke har den nødvendige tilliten til elevene. Det regjeringen mener at de selv vet best hvor skolen burde være. Jeg er stolt av å tilhøre et parti som kjemper for frihet i skolen. Et parti som gir elevene rom til å påvirke egen skolehverdag, og et parti som gir lærerne tillit og den pedagogiske friheten de fortjener, for nettopp lærerne i samarbeid med sine elever vet best hva som funker for dem. Kjære landsmøte, vi må ikke glemme våre liberale verdier når vi sammen skal ta skolen fremover og kjempe mot et felles mål og skape verdens beste skole. Takk. Takk skal du ha, Sondre. Da neste inntegnet taler Halsten Bjerke.